Menschen. Wenn wir uns treffen. Wenn wir uns treffen. Was ist das? Ich gebe Last. Ja. Auf Trier. Ja. Ja, det handler jo om geitekillingen som har lært seg å telle til ti, og hvilken god nytte man har av å kunne telle. For geitekillingen får mange utfordringer underveis og teller dyra, og dyra blir provosert fordi det blir telt opp. Men til slutt så ender det godt. Det veldig fint at geitekillingen kunne telle til ti. Det berger grunnen hele situasjonen. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, følge heter hesten. Ja, de reagerer jo alltid positivt. Det ikke noe problem, heldigvis.